Har du fortsatt sjansen på å bruke e-post og internett i strid med personopplysningsloven? Vel, nå finnes det ingen unnskyldning lenger. Nå lanserer Backoffice Partner og Advisor, Advisor Communisafe, sikker og enkel kommunikasjon via internett. Advisor Communisafe er en passordbeskyttet og kryptert webportalløsning, hvor du som advokat enkelt og sikkert kommuniserer med klienter og samarbeidspartnere. Løsningen er integrert med Advisor, slik at du enkelt kan overføre dokumenter og informasjon mellom applikasjonene. Og du har full oversikt i Advisor, slik du er vant med. For å kommunisere sikkert med kontakter du allerede har i Advisor, velger du denne kontakten og klikker Synkroniser. Nødvendig informasjon sendes da til Communisafe. Kontakten får da en automatisk e-post med innloggingsadressen. Passordet videreformidles på en betryggende måte, og webdialogen kan starte. Kommunikasjonen med klienten eller andres aktører skjer fra ditt kjente miljø i den aktuelle saken i Advisor. Nye klienter kan håndteres på samme måte via Advisor, men de kan også registrere saken sin via et interaktivt spørreskjema på din eller andres nettsider. Eventuelt kan du også sende en e-post med en lenke til skjemaet i. Skjemaet tilpasses de sakstypene som du arbeider med. Og det er interaktivt, slik at klientene får spørsmål som er avhengige av hva de har svart på de foregående spørsmålene. Det kan også legges inn hjelpetekster, slik at klientene lettere forstår hva det spørres om. Saken kommer altså da ferdig servert til PC-en din, og du slipper å bruke masse tid på å få klarlagt relevant faktum. Klienten legger selv inn de nødvendige personopplysninger, og disse blir importert direkte inn i Advisors kontaktliste. Klienten bestemmer passordet sitt selv. Klient og samarbeidspartner logger seg inn med brukernavn og passord, samt verifiseringskode mottatt på SMS ved innlogging. Kommunikasjonen er kryptert på tilsvarende måte som nettbankene. Dialogen skjer i ett skjermbilde og i kronologisk rekkefølge. Dette gir god oversikt for både klienter og samarbeidspartnere. Alle typer dokumenter kan lastes opp, og det er også et eget menypunkt for fakturaer og timeliste, slik at du slipper å sende dette per post. Når du har lagt inn en melding eller lastet opp et dokument, sendes det automatisk en e-post til klienten eller samarbeidspartneren om at det har skjedd noe i saken. I e-posten er det en lenke til webdialogen, slik at det er enkelt å logge seg inn. Det er viktig at kravene til sikkerhet er ivaretatt. Innloggingen skjer med dobbelt autentisering. Forbindelsen mellom PC-er og våre servere er kryptert. Serverne våre er kryptert og beskyttet med brannmurer og andre tiltak som hindrer inntrenging fra uvedkommende. Det tas også daglige backup av våre servere, og det inngås en databehandleravtale mellom deg som advokat og oss som leverandør. Ønsker du å vite mer, ta gjerne kontakt med meg, Carl F. Kjelsberg, på telefon 33 48 43 05, eller på e-post communisafe@advisor.no. Jeg ser frem til å høre fra deg, og takker for oppmerksomheten.